Jeg kommer til å nyse nå. Nå kan vi da. Nei. Hallo og velkommen til en splitter ny episode av Fyll mitt hull. Vi gikk litt bort fra den originale planen om å spille Chrono Trigger. Ja, det er fortsatt litt sånn sårt å snakke om det. Men vi gjorde det. Vi gjorde det. Ja. Men vi har jo fått litt tilbakemelding og lagt en slags plan for at over jul så går vi muligens tilbake til det. Vi har flere i redaksjonen som ikke har spilt spillet. Ja, det er da Chrono Trigger. Chrono Trigger. Ja. Så det er da kanskje Frida og Nick, først og fremst, som muligens er med på en liksom oppfølgerserie, hvor vi tar Chrono Trigger skikkelig. Mm. Så det går det an å se frem til hvis du var litt skuffet forrige uke. Ja. Og jeg skal få spilt Chrono Trigger en eller annen gang. Ja, for det hadde vært kult hvis du var med på siste episode, for eksempel. For eksempel. At du også hadde spilt det. Mm. Vi kan se da. Ja, vi kan se da. Mm. Men den nye planen var jo da å gå fra å spille et helt japansk rollespill til å spille starten på flere. Og neste spill har vært Final Fantasy 9. Final Fantasy 9. Har aldri spilt et sekund av det. Nei. Eneste kjennskap jeg har til spillet er jo altså, generelt sånn word of mouth, folk som snakker om det, og selvfølgelig ditt klassikerinnslag. Ja. Som jeg jo har sett, så jeg vet jo litt om spillet. Ja. Men ikke noe personlig forhold til det hele tatt. Nei. Kan jo bare full disclosure med en gang, det er jo favorittspillet mitt, dette her. Jeg vet. Så det er jo ikke helt uten grunn at jeg valgte akkurat det. Nei. Det er litt andre grunner også. Fordi starten på Final Fantasy 7 og 8 for eksempel, også for så vidt Final Fantasy 10, 6, ganske mange av de, er litt sånn mørk, litt dyster, litt treig kanskje. Tar litt tid å komme inn i. Ja. Men Final Fantasy 9 er nesten en sånn liten sitcom. Ja, det er det. Det er det. Jeg synes det er litt lettere å sette seg ned med enn de andre. Jeg ser den. Så jeg vet ikke hvor vi skal begynne. Skal vi bare... Hva? Jeg har lyst til å begynne med noe som jeg må bare få ut av verden med en gang. Du sa ikke det var så mye slossing i det spillet her, og at det var veldig lett å komme seg gjennom slosskampene. Ja. Jeg vet ikke om det er mulig å tape noen av dem en gang, selv om det er dårlig. Et godt bevis på det er at da jeg havner da i kamp, og kan bruke Vivi for første gang, så ender jeg opp med å nokke ut Zidane. Du gjør det, ja? Ja da, så Zidane ligger bare på bakken etter å bli nokket ut av Vivi. Så... Ok, så du targetet din egen... Ja, jeg vet ikke hvordan jeg fikk det til, men det kom bort til et knapp, og så gikk det litt fort, og så plutselig så lå Zidane der. Det er litt fascinerende å liksom høre første møte med JRPGs på den måten der, for det, jeg klarer ikke helt å se det for meg, men... Nei, bare... Jeg vet ikke. Nei, men det er... Jeg tror jeg skulle prøve å heale eller noe sånt, jeg vet ikke hva jeg tenkte. Ja, ok. Det er fort gjort. Det er fort gjort. Så pass på dere der hjemme at når du skal targete noe, så target en fiende. Du kan også targete dine egne, og det må du ikke gjøre. Nei. I starten da, av spillet så var jeg egentlig ganske forvirret. Jeg var ikke helt sikker på hvordan jeg skulle spille dette spillet her. Okay. Hva det ønsket at jeg skulle gjøre, og hvordan jeg skulle komme videre og sånne ting. Men det klikket litt da jeg skjønte at jeg kunne spille det som et dungeon-spill. Også Monkey Island, Siberia... Ja, ja. Det er jo egentlig bare å gå rundt og... Finne ting, liksom. Snakke med folk, finne ting, bruke ting, og så videre. Når jeg skjønte det, så ble det bare å gjøre de... Altså, gå alle stedene jeg kunne gå, trykke på de tingene jeg kunne trykke på, plukke opp de jeg kunne plukke opp, og så videre. Så da gikk det jo etter hvert. Men jeg vet ikke om jeg har vært flink til å liksom finne alt. Det tror jeg ikke. Det er for så vidt ikke det som er det viktigste heller, tenker jeg. Nei, det var litt sånn jeg tenkte, så ok, jeg kom til et punkt hvor, ja, det er sikkert et eller annet her som jeg ikke har funnet, for det er jo sånn her piksel, du må finne den riktige pikselen for å komme med prompt, for du kan... Ja, få opp det utrustegnet, så bare der kan du... Nettopp, så på et eller annet punkt så sa jeg, ok, nå har jeg prøvd å hoppe her nok ganger, ikke fått det til, og vært nok steder å snakke med nok folk, nå går jeg videre, liksom. Ja, du får jo noen sånne early game items der. Du kan få noe kort til et kortspill du kan spille. Ja, jeg har spilt kort. Du har spilt kort? Jeg har spilt kort. Ja. Det... To uavgjort, et tap og en seier. Ja, ok. Skjønte du noe av det? Litt. Jeg skjønner de pilene, men er det sånn at kortene har forskjellig styrke? Ja. Ja, for det, det var da jeg tappte, skjønner du? Ok. Og jeg la på, og så kom vi da en sånn battle som jeg tappte. Og da tenkte jeg, ja, ok, så... De må ha liksom forskjellig styrke, disse kortene her. Det var derfor jeg tappte. Ja, for det er fire sånne tall. Eller tre tall og en bokstav, er det? Ja, stemmer. Og det er gjort med vilje. Superkomplisert. Ja, for jeg skjønte ingenting av liksom, hvordan jeg kunne se hva som var sterkt og ikke var sterkt. Nei, for dette er oppfølgeren til et kortspill som også var i Final Fantasy 8. Hvor du bare hadde... Det var noe stats, men det var veldig mye lettere å skjønne. Dette her er gjort overkomplisert med vilje. Okay. Og spillet forteller deg ikke alle reglene. Ja, riktig. Så det er litt sånn du må eksperimentere for å skjønne det etter hvert. Så det er litt rart, men det er noe med de tallene. At
høyere tall gir deg mer strength, mer defense. Litt avhengig av hvor tallet er. Ok. Så mye sånne ting. Så det er ikke så mange som helt skjønner Tetra Master. Hvis jeg noen gang fortsetter dette spillet her, så vet jeg ikke om jeg kommer til å bruke voldsomt mye tid på det. Jeg vet ikke om du må det. Nei, det er helt valgfritt. Det er sånn Gwent i Witcher. Ja, litt sånn Gwent. Ja, du kan gå og gjøre det hvis du vil. Det er vel ett sted i spillet hvor du må ta en sånn kort kamp. Ok. Men du får ikke noen in-game items, ingenting. Nei. Det er bare en sånn side ting. Ja, riktig, skjønner. Så det er helt, helt valgfritt å holde på med. Ok, skjønner, godt å høre. Men det aller første som skjer, det er jo at du ser en scene ute på sjøen. Hvor det er vel en jente og mammaen hennes, ser det ut som? Ja. Som er ute på sjøen i storm. Og så våkner da prinsessa i slottet sitt. Ja. Det var et slags mareritt eller et minne eller et eller annet. Noe sånt. Så går du videre da til hovedpersonen Zidane. Og din første fight. Ja, det var jo bare takk, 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 og så var det over liksom. Og det var da sjefen. Det var sjefen, Baku. Baku. Det her er en gjeng med tyver, eller? Ja, liksom sånn bandittgjeng. Bandittgjeng. Slash skuespillergjeng. Ikke sant. De skal dra da og kidnappe hun, prinsessen. Ja, du er Bowser i det spillet her. På en måte. Uvisst av hvilken grunn. Ja, ja, du får ikke vite så mye om hvorfor. Nei. Bare at de er litt sånn på siden av loven. Litt sånn rogues. Som da har et svært luftskip som de flyr inn i Alexandria-byen. Og skal da kidnappe prinsessa mens de spiller skuespillet. Nettopp. Jeg får litt sånne assosiasjoner til en bok som heter The Lies of Locke Lamora. Ok. Som er en bokserie nå da. Kommer 3 eller 4 bøker, tror jeg. Som også er en gjeng med tyver liksom, som har et hjerte av gull og som flyr rundt og tar fra de rike og sånne ting liksom. Ja, for du får ikke inntrykk av at de er sånn hardcore bad guys. Niks, men ikke det også. Nei. I det hele tatt faktisk. Så det var, jeg synes det var litt gøy. Det var en interessant protagonist liksom. Også en spennende måte å starte et spill på. Ja, ja, for det er en annen ting. Fordi Final Fantasy helter, hovedpersoner, er jo kjent for å være litt sånn brooding. Noen av dem er ganske emo. Veldig sånn mørk og alvorlig. Ja. Men Zidane er jo litt sånn han solofyr. Ja da. Han lever litt sånn en dag om gangen og veldig, veldig bli, ja. Energisk. Veldig annen type. Han er det. Og det var, jeg likte det liksom. Jeg synes det var en god stemning da. I starten der. Og så må jeg også få sagt at en av de tingene som alltid har fascinert meg med den sjangeren her, selv om jeg ikke er så glad i den, det er den der location, location, location. Det er så mange av de som er så flinke til å drømme opp og bygge fantastiske virtuelle verdener. Ja. Som er sånne steder du har lyst til å være i, og som ser dritstil ut, og som virkelig er vellaget da, for seg gjort og vellaget. Ja. Og sånn er det litt her også, den Alexandria-byen som ligger da på kanten av en foss, ikke sant? Sikkert ikke det beste stedet å bygge en by, vil jeg nei, tro, sånn i utgangspunktet. Er det ikke, nei, er det ikke perfekt. Men det ser pent ut, og det er liksom, ja. Jeg liker det svære sverdet, som er liksom, står opp midt i slottet der. Ja. Det er stilig. Ja, det er kjempestilig. Det er litt sånn Ringenes Herre, Game of Thrones, monumentale ting liksom, som... Jeg tenker sånn, hadde man hatt sånne ting. Sånn er det jo litt i Dubai og sånn, ikke sant? Der bruker du alle oljepengene til å bygge svære monumentale bygg og sånt. Det hadde vært litt morsomt hvis Norge hadde brukt litt av oljepengene sine til å gjøre sånne crazy ting. Ja, så putte et sverd i slottet. Et sverd i slottet, eller noe kjempestort troll da. Forestill deg 300 meter høyt troll da. På liksom rådhusplassen eller noe sånt. Ja. Det hadde vært gøy. Kanskje vi skal bruke litt mer penger på sånt, altså. Ja, det hadde vært, hadde vært veldig morsomt. Før det er helt tomt, myndigheter. Ja. Staten, så må du gjøre det. Og hvis noen klager på det, sier vi at vet du, det er bare cosmetics. Så ikke noe å tenke på. Ikke noe å tenke på. Nei, i det hele tatt. Ikke noe problem. Nei. Når jeg kommer til byen her, så styrer jeg jo ikke Zidane. Nei, det gjør du ikke. Nei, for du møter Vivi. Vivi. Og det er da hendene, ikke sant? Det er han. Han? Du skal styre inn i byen. Det vil si, jeg vet ikke om en Black Mage har et kjønn. Nei, men de sier han i spillet. Ok, greit. Så rusler rundt, og da, det var da jeg var liksom seriøst forvirret. Hvor skal jeg? Hva skal jeg gjøre? Hva har jeg her å gjøre? Liksom. Så, jeg skjønte jo etter hvert at Vivi ville se på teaterstykket. Ja. At han hadde en billett som visste seg å være fake. Ja. Fake billett. Ja, det visste jo ikke han. Nei. Han bare, han skulle til Alexandria. Jeg vet ikke helt hvorfor han er der ennå. Men han vil jo da få med seg I Want to Be Your Canary, som det skuespillet heter. Ja. Og har da, som han ikke vet, en fake billett. Mhm.
Så da er det da en billett mindre. Det kommer noen hint liksom om at, at de som bor i byen, også de som ikke er adelen, de, ja, de ser på det skuespillet fra takene liksom. Stemmer, det er veldig klasseskille, ikke sant? I den byen her, ja. Det er the nobles, som de kaller dem, som er fint folka, Frognerfruen og liksom, ja, ja, den gjengen der. Og så har du folka på banen. Kan jeg spørre deg, er det flere måter å komme til det play på, eller er det bare den ene veien som åpner seg? Fordi jeg spekulerte en periode om kanskje du skulle prøve å liksom få tak i en kjole. Sånn noble-kjole, ah, ja, da stod en og lagde en kjole. Aha, ja, ja, de der gamle ektepar. Er det mulig å få tak i den kjolen og liksom snike seg på den måten? For de sier jo, de vaktene sier at det er bare nobles og billettholdere som kommer inn. Ja, sånn ja, ja. Men det er bare en vei inn, eller? Det er bare en vei. Ja, greit. Det er, du må bli kompis med han. Han er litt douchebag. Han er ratkid, som han kalles. Ja, stemmer. Han forteller deg hva han heter i den delen her. Det husker jeg ikke om han sier det nå eller senere. Nei, jeg husker heller ikke det også. Nei. Han heter i hvert fall Puck. Ok. Så han, jeg lurer på om han kanskje sier det, altså. Ja, han sier kanskje det etter hvert. Ja. Men han, han må du da si at du skal være slaven til. Ja, det skjønte jeg da, men første gang så sa jeg nei, for jeg følte at jeg ikke helt ferdig. Nei. Men jeg skjønte at her er det, det her progresjonen skjer, liksom. Mm. Så på et eller annet tidspunkt så skal jeg da tilbake til han og så si ja, da. Ja. Men jeg sa nei, og så surret jeg litt rundt, gjorde litt mer ting, fant en katt og litt av hver seg. Ja, ikke så du hjalp jenta å finne katten sin? Ja. Ja. Fikk et kort. Nice. Og så var jeg oppe da i klokketårnet på den, den ødelagte kirka mange ganger. Mm-hmm. Jeg så skjønte her er det noe et eller annet. Det skjedde ingenting. Jeg ringte den klokka, det skjedde ingenting, det skjedde ingenting. Okay. Oppe flere ganger. Men etter at jeg hadde snakket med en rat kid, så skjedde det noe. Det kom med kiste ned med noe. Ja, du kan finne en liten kid i den byen som sier at han har gjemt de tre beste kortene sine. Stemmer, han har jeg snakket med. Ja, og det er vel de kortene, tror jeg, ja, som du finner her. Nettopp. Men til slutt da, så følger jeg etter Ratkid inn dit. Og da kommer jo disse moguls og litt sånne ting. Som er dine save points i spillet. Save points, rett og slett. Også en litt sånn koselig måte å save på. De tar frem en liten bok og sånn, ja. Det er ikke bare en sånn skinnende ting som du bare her kan du save. Ja, og så legger du seg ned på magen og skriver i den boka. Jeg synes det var litt sånn kul, ja, er, måte å gjøre det på. Det er koselig. Litt sånn, blir fjernet i, fra det. Særlig på PS4 da, hvor du kommer inn i den menyen som ser totalt annerledes, ja, ut. Ja, men det er sånn som er noe dritt, synes jeg, ja, ikke sant? For det var jo ikke sånn, nei, i første spillet. Eller hadde det bare blitt lagret liksom, automatisk, uten at du kom ut i en rar meny liksom, så hadde det vært mer effektivt da. Ja, og det var jo, sånn var originalen. Ja. Så det er for dårlig i PlayStation å fisse på det. Ja, ikke sant? Til neste gang. Til neste gang dere re-releaser Final Fantasy 9. På PlayStation 5. Ja. Det kommer. Men ja, Vivi har høydeskrekk. Men han Ratkid sier da det kommer til å gå helt fint. Ja. Dette jo de plankene ned. Ja da. Og så vidt overlever den der ene første. Det er første. Sant da. Og han er jo, han er ikke noe snill, han kiden. Nei, du har jo sagt ja til å være slaven hans. Ja. Liksom. Og du er slave nummer én. Slave nummer én. Det er tydeligvis ingen andre som har sagt ja til det. Nei. Før. Han er liksom en sånn bøllekid som ikke har noen offer enda. Han er det. Det går bra. Man kommer seg fram. Og da starter jo skuespillet. Det er kjempegøy. Det er jo det skipet deres er jo også scenen på en måte. Det er bare senket seg, ja, ned i... Ja, de er parkert skipet, ja, ja. Og så er det et svært band som spiller. Og fyrverkeri og alt mulig rart liksom. Og så starter da skuespillet. Yes, og dette er jo Romeo og Julie. Det er Romeo og Julie, uten tvil. Fordi det er en prinsesse som skal bli gifta bort til en hun ikke har lyst til å gifte seg med. Hun er jo forelsket en annen, hun elsker en annen, ikke sant? Så det blir sånn drama. Masse drama. Ja. Så heter det da I Want to Be Your Canary i, ja, dette spillet. Så det er en sånn hyggelig start. At sitter alle noble-folka. Og, ja, og så ser du dronninga. Ja, fordi det var liksom sånn... hun ser jo ikke bra ut. Nei. Rett og slett. Nei, hun er blå. Er blålilla. Ja, blålilla, svær. Ser ut som sånn kryssning mellom Ursula, ja, fra Lille Havfruen. Mm. Og litt hun der Queen of Hearts fra Alice i Eventyrland. Ja, ikke sant. Og det, du skjønner jo at hun kanskje ikke har helt rent mel i posen. Ja, det skjønner hun ganske tidlig. Ja. Der er det ting som skurrer litt. Jeg tenker at det er ingen veldig snille mennesker i sånne spill som dette her som ser sånn ut. Nei. Tenkte jeg da. Nei, enten så er du veldig morsom, eller så er du veldig slem. Ikke sant. Med et sånt utseende. Ja. Så hun sitter der og bare krever å bli forlystet. Liksom sånn klassisk sånn der overklasse adel. Klirre med juvelene. Ja, entertain me. Ikke sant? Og selv liksom
I ene sekvensen her så skal jo da Zidane slåss, fekte med en annen. Ja. Med sånn der prompt, ja, sånn tidlig quick time event. Ja, stemmer, hvor du må trykke på knapper. Og... Ja, trykke på knapper. Og selv om jeg fikk 99% da, så var det ganske bra. Quite impressed. Jeg fikk 100 til og med på neste, for jeg prøvde den. Jeg ville se om det skjedde noe forskjell om jeg fikk 100%. Ok. For da må du vel både være ganske kjapt og få alt riktig, tror jeg. Ja, det må du. Ja. Du må reagere veldig fort og få alle riktig. Ja, så jeg klarte det da. Selv da var hun bare quite impressed. Hun var ikke veldig impressed. Eller? Nei, jeg tror quite er det beste du kan få. Ja, det er vel ikke noe over 100%, er det da? Nei, det er ikke det. Du imponerte hele salen. Hele salen? Dronningen var quite impressed. Ja. Jeg fikk 10.000 et eller annet. Ja, for du får, ja, for du får først penger, altså etterpå, det kan vi snakke om etterpå, men når du bytter jo en figur til, ja. Da kan du også få en reward av å snakke med henne. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Da får det kommer også an på hva du gjorde på den. Ja, fordi man kan gå glipp av det, ikke sant? Man kan la være å gå og snakke med dronningen der og ikke få den. Ja, det kan Moonstone. Ja, det var Moonstone du fikk, ja. Ja. Skuespillet er i gang. Du har jo fekta og spilt en liten del av det. Og du overtar rollen som Adelbert Steiner, som er en sånn der rustning, litt sånn middelaldrende fyr. Det vil si, han er jo ikke det, han er sånn 33, men han ser ut som han er kanskje 50. Men er det da du gjør det, eller er det etter at, prinsessa liksom dukker opp? Jeg lurer på om det er, for først så har du den lille scenen hvor du sniker deg inn, ja, på slottet, i sånne guard-rustninger. Nettopp, men da møter du også prinsessa. Ja, hun er forkledd i en sånn liten hvit... Og hun er ferdig med å stikke av, liksom. Ja. Og Zidane klarer så vidt å kjenne igjen at det er henne. Ja. I det hun løper av gårde. Og de jager da henne. Ja. Og så kommer Steiner. Ja, fordi prinsessa er da borte, ikke sant? Og det er vel de der rare, de der hoftnarrene. Ja. Zork og... Nei. Zorn og Thorn. Zorn og Thorn. Som da forteller til dronninga at, prinsessa er borte. Riktig. Og da skal han Steiner ut og lete etter, etter henne. Ut og ordne opp. Ja. Og det første du ser han, det er litt tidligere, når han ser at prinsessa ikke har det bra. Og han blir, liksom, han blir veldig opprørt. Jeg var litt usikker der på om hun, liksom var trøtt og hoppet og sovnet, eller om hun var leise. Jeg var ikke helt sikker på hva, det var da. Nei, jeg tror hun var veldig betenkt, veldig sånn, nå kommer det til å skje noe. Ja. Ja, for Steiner også tenker jo at kanskje hun bare kjenner seg. Så han tenker, okay, nå kommer, fyrverkeri, så nå blir det bra. Så han får jo den der litt sånn der selvsikre, sånn, ja, dette ordner vi. Ja, ja, ja. Så han, bryr seg veldig om jo da. Det får man klart inntrykk av, at han har skikkelig omsorg, omsorgsfølelse for henne. Ja. Men hun er borte, og Steiner kaller på The Knights of Pluto for å finne hun. Ja, elite soldater dette her. Ja, det er jo, jeg vet ikke om du får med deg det i starten av spillet, men... Menn har et litt dårlig rykte i Alexandria. Ok. Det er liksom damesoldatene som er de flinke. Nettopp. Mens liksom mannetroppen, Knights of Pluto, er en sånn her bumbling-gjeng med, med idioter. Ja, men her har jeg en liten issue da. De her damesoldatene, de har jo på seg sånn her aerobic underdel. Den, ja, den rustningen er... Og rustning på toppen liksom. Det er jo ikke veldig praktisk da. Nei. Det var nok ikke en kvinnelig designer på akkurat de... Jeg tror ikke det, og i tillegg da, så er det liksom... Du får en sånn scene hvor det er en soldat da, som prøver å sjekke opp en av disse damene. Og hun sier liksom, ja, disse soldatene prøver alltid å sjekke meg opp. Og i tillegg, det første, en av de første tingene Zidane sier til prinsessa etter at hun liksom tar henne inn igjen og sånn senere da, det er liksom at han prøver å sjekke henne opp. Ja. Så det er litt sånn... Litt sånn banalt. Ja da, jeg tror det handler om at det er litt kulturforskjell. Det er jo kommet fra Japan, ja. Det er. Ja, fordi det er jo en sånn stereotyp det, for otaku i Japan. Ja. At de aner ikke hva de skal gjøre med jenter, og er veldig sånn, prøver alltid å sjekke det opp, og er veldig sånn, jentepuper! Ja, ja. Ikke sant? Det er veldig sånn stereotypisk for det. Ja. Så jeg vet ikke om de spiller på det, eller om... Nei, han første, han som sjekker opp hun dama, han bare driter seg ut. Ja. Han er jo bare ingen som liker han, liksom. Siden han er en sånn ladies man. Ja da, jeg ser jo for meg at han kanskje lykkes etter hvert med noen fremstøtter etter hans slag også. Ja, du får jo litt sånn, etter hvert så finner du ut at han har på en måte en jente i hver by. Ok. Og folk vet hva man er, liksom, pass deg litt for han, er litt sånn luring. Ja. Så
Han har litt halen. Det er nok halen. Ja, halen også er en ting. Veldig lang hale. Veldig lang hale. Mm. Den også kommer cirka 20 timer senere i spillet, for du vet hva halen okay, handler om. Ja. Det er grunner til alt. Godt å vite. Men ja, du må da være steiner en stund. Ja, flyr rundt og leter etter, etter prinsessa. Jeg er veldig glad i den skranglelyden som kommer når han løper. Den der liksom rustningen, den gamle rustende... Ja da. Men ja, blikkboksen. Jeg liker han som rollefigur også. Jeg synes han er kul. Han er litt sånn morsom. Jeg er så veldig glad i han. Du kommer da til slutt på toppen av et tårn. Og der ser du Zidane som jager prinsessa. Og får øye på de akkurat i det hun hopper fra tårnet. Ja. Og får da panikk. Men det ordner seg, for hun hadde en sånn ting som hun kunne slenge seg i. Ja. Det er jo liksom... Sånne sekvenser som det der er jo en av grunnene til at jeg foretrekker mer sånn action-adventure-spill enn dette. Fordi jeg har lyst til å spille sånne sekvenser. Ja. Ikke sant? Det, jeg synes det er morsommere. Når det er sagt da, så er jeg veldig glad i adventure-spill også. Og hvis man ser på Final Fantasy 9 som det, med litt sånn turbasert slossing på toppen, så er det litt annerledes. Ja, men det er noe med det, for spesielt Final Fantasy 9. Jeg snakket litt om det på den Runovas Vittner-podcasten vår også. Det har en litt sånn LucasArts-vibe i starten. Ja, jeg synes også da. Det er mye, mye sånn fin humor. Det er liksom lunt og varmt og selvsikkert. Ja, litt sånn koselig. Veldig, veldig fantasifullt. Ja. Veldig sånn, ja, sprudlende på en måte. Jeg synes også da. Nei, videre da, så jager du jo fortsatt prinsessa ned i da, inn i skipet. Inn i skipet, ja. Og der ender det opp på et rom hvor prinsessa avslører hvem hun er. Og ber deg pent om å kidnappe henne. Nettopp. Ja, veldig morsomt. Ja, den scenen er veldig søtt. Ja, den er kjempefin. Og han blir liksom sånn, vet ikke helt hvordan han skal svare på det han sier han. Og bare, ja, vi kan vel godt prøve på det liksom. Det, ja, det. For det kommer da fram at hun vil rømme fra byen. Man vet ikke helt hvorfor. Nei, det kommer jo litt info senere. Dronningen har lagd et eller annet. Ja, dronningen har vært, hun har forandret seg. Blitt ganske fæl. Ja. Og pønske på noe. Ja, pønske på noe. Disse to hoftnærene kommer jo og sier at the device is ready. Og at den lett kan drepe prinsessa. Ja. Og så sier hun at jeg trenger henne i livet. Ja, ikke sant? Det er ikke en mamma som er glad i barnet sitt, dette her. Det er faktisk ikke det, nei. Nei, så det er mye rart der. Og det også er en historie som blir ganske mye større etter hvert. Det er mye frem og tilbake, det er litt sånn der slapstick-sekvens den, når du er på skipet. Frem og tilbake, og plutselig så er du på scenen. Ja, ja. Jeg synes det er noe av det kuleste. Ja, kjempegøy. For Steiner slutter jo ikke å jage dere. Nei. Så du har vært innom Vivi, du har vært innom Steiner, du har vært innom Zidane. Og så kommer alle sammen på scenen. Fordi skipet er jo da scenen. Og du tar en sånn heis opp fra der hvor du prater med prinsessa. Og plutselig så står alle sammen på scenen. Ja, midt i liksom avslutningssekvensen på teaterstykket. Ja, i ferd med å kidnappe prinsessa mens hele byen ser på. Ja. Og må da improvisere resten av skuespillet. Og Steiner står der og skjønner ikke at det er det som skjer. Han liksom, litt sånn dum stut. Ja, han bare står der og bare plutselig har han blitt prins Schneider. Og bare, hæ, jeg ser ikke hva som foregår. Vivi dukker opp. Ja, dere må liksom bare improvisere det som skjer i skuespillet. Ja. Klarer det ganske bra? Ja da, det går jo. Ja, dronninga synes det var et kjempebra skuespill. Gråt litt da. Ja, ja. Og prinsessa dør. Ja. Ja. Og han, kjæresten hennes, han som hun egentlig elsker, tar sitt eget liv. Stemmer, Marcus. Akkurat som Romeo og Julie. Akkurat som Romeo og Julie. Ja. Så tragisk. Tragisk. Det er også litt morsomt helt i starten av skuespillet. Den låta de spiller er jo tydeligvis inspirert av Dovregubbens hall. Okay. Og så går den ut fra deg da. Den er veldig, du må høre på den igjen. Ja, jeg tror jeg husker det. Jeg har ikke tenkt på det. Nei, starten var veldig, veldig lik. Ja, det er jo noen fights der. Det er det. Prøvde du å bruke noe magic i den kampen? Ja, altså jeg brukte jo var det dark magic? Nei, dark. Som Vivia. Ja, Vivia, black magic, ja. Black magic var det. Så jeg brukte jo det da, først på bomben, og så på Zidane. Ja, ok, riktig. Ja, så gikk det gærent. For han da, med fighten, det gikk jo greit. Det var jo meningen at du skulle tape den fighten uansett, sånn som jeg forstod det. Ja, den bomba sprenger uansett. Ja. Men
Nei, jeg tenkte på før det. Så har du en sånn skuespillfight. Å ja, ja nei, det gjorde jeg ikke. Nei, for det som er litt kult er at du har en egen i stedet for Magic. Så står det bare SFX. Ja, SFX skjønte jeg ikke hva, den prøvde jeg ikke, det burde jeg gjort. Ja, for det er, det gjør null skade. Ja. Så det er ikke noe vits å bruke det egentlig. Nei. Men det som er litt kult er at det er Magic, bare billig. Ok. Så de har laget noen sånne props. Så hvis du bruker for eksempel, det er en Magic-spill som heter Meteor. Mens her heter den Medeo. Ok. Og så er det bare en sånn der pappdings som detter ned. Det er en sånn skuespilleffekt da. Ja, nettopp, så kult. Så de har på en måte laget liksom skuespill-magic, ja, ja. Som ikke er farlig. Stilig. Men som de skal imponere publikum med. Så det er en sånn søt detalj. Ja. Ja, så skipet sprenges, men blir ikke helt ødelagt. Nei da, de klarer å rømme. Klarer å rømme, men styrter. Ja. I skogen. Der får du også litt inntrykk av hvor skummel hun dronninga er. For hun kjører jo på med sånne ankre som hun skyter ned på skipet. Det er ganske brutalt. Uten å tenke på datteren sin. Mm. Det vil si, kanskje adoptive datteren da. Kanskje det. Det er jo det flashback i starten, hintet om at kanskje hun har en annen mamma. Jeg har også tolket det sånn. Så ja, dere kommer unna, så vidt. Men krasjer i Evil Forest. Evil Forest. Det er ingen som noensinne har kommet ut av den skogen i livet. Nei. Blir sagt da. Riktig. Ja. Ja, så er det bare de snakker om å få ut så mye som mulig av våpen og utstyr og sånt fra skipet før det brenner opp. Og så tar jeg da styring over. Jeg får sånn, hva er det de kalte det? Active time event? Nei, active. Ja, riktig. Det er jo egentlig bare en cutscene. En cutscene hvor du får se hva som skjer med en annen rollefigur et annet sted. Ja, du bytter perspektiv. Bytter perspektiv, og prinsessa og Vivi er jo da ute på vift. Har kommet bort fra de andre, sikkert med vilje, tror jeg. Og blir forfulgt av et eller annet. Og så er det tilbake til Zidane, og så kan jeg lagre, og det gjorde jeg, og så slutter jeg. Så det er dit jeg har spilt da. Riktig. Mm. Ja, hva synes du? Jeg har nok kommet inn i liksom den gyllene JRPG-alderen litt for sent, føler jeg. Jeg skulle ønske at jeg kanskje hadde spilt disse spillene da de kom. Jeg føler både med Chrono Trigger og med Final Fantasy 9 at det er ting her som jeg tror hadde gjort mye større impact på meg hvis jeg hadde spilt det da de kom ut. Det kan det ikke da. Nå må jeg på en måte grave litt gjennom litt sånn utdatert teknologi og gameplay for å finne det som er bra i spillet. Ja. Og den jobben er liksom, den er ikke så lett altså. Det er massevis av ting her som jeg vet jeg hadde kost meg med mer da, hvis jeg hadde spilt det da. Men det er også sånn, jeg er ikke noe fan av turbasert slåssing. Og hvis det er mye av det liksom fremover i spillene, så er, jeg vet ikke om dette er en sjanger for meg også. Nei, ja, men jeg skjønner den, at hvis du i utgangspunktet ikke er glad i turbaserte kamper, så er jo litt sånn PlayStation 1 Super Nintendo spill, er jo da kanskje enda vanskeligere igjen. Jeg tror det har vært lettere for deg å spille for eksempel Persona, som har mye mer snappy kamper, selv om det fortsatt er turbasert. Det jeg tenker nå er at nå som på en måte ikke turbaserte kamper er så skummelt for meg lenger, når jeg har gjort en del av dem, så hadde jeg ikke hatt noe mot å prøve meg på et litt mer moderne JRPG. Nei. Kanskje jeg hadde likt det bedre. Kanskje, jeg vet ikke. Men det er jo mange av mine også store liksom, klassiske favoritter da. Så setter man en person til å spille de i dag med liksom dagens spill som sammenligningsgrunnlag, så vil de som regel ikke få liksom den samme sterke opplevelsen og de samme sterke følelsene som jeg hadde for de spillene den gangen, ikke sant? Nei. Sånn er det bare litt, dessverre. Men, ja, fordi jeg hadde veldig mange av de samme følelsene da jeg gikk tilbake og begynte på det første Metal Gear. At jeg ser liksom hvorfor det var bra. Jeg ser alt som var bra med det. Jeg liker historien. Men det er tungt. Ja, det er tungt å spille. Det spillet, det er sikkert litt samme med disse spillene her også, Chrono Trigger og Final Fantasy 9, bare man kverner seg gjennom, kommer over det kneika liksom, hvor man slutter å tenke på at dette er litt utdatert, og enten blir da fanget eller ikke fanget av spillet i seg selv da, så blir det mye bedre altså. Fordi jeg spilte jo sånn som med Metal Gear, første Metal Gear Solid, så spilte jeg jo det flere ganger da det kom ut, og så tok det jo ganske mange år før jeg spilte det igjen, kommet til et par generasjoner med konsoler og ny teknologi siden den gang. Da brukte jeg 3-4-5 timer på å bare bli vant til å spille sand igjen, før jeg begynte å virkelig kose meg da. Ja, sånn er det med disse her også. Ja. Det er det.
Det var, jeg husker spesielt godt da Final Fantasy 10 kom. Ja. Så var det en ganske stor topp i både grafikk og... Ja, for det spilte jeg noen timer. Ja. Og det fenga mer, sånn umiddelbart. Mm. Og det er mye mer moderne. Ja. Og da husker jeg det var vanskelig å gå tilbake til 7, 8, 9. Mm. Men ja, det gikk over, altså. Ja. Men det er noe med det at du må over den kneika. Ja, for det er en kneik der, og særlig for meg, som har liksom holdt meg unna den sjangeren her så lenge. Mm. Så er det en liten kneik også. Ja. Det var jo litt derfor jeg valgte den delen her av spillet, for det er nesten ikke noe fights. Mm-hmm. Og jeg synes på en måte den introen er verdt å spille i seg selv, da, uten at man må liksom spille 40 timer til for å spille det ferdig. Ja. Så synes jeg den introen er veldig kul. Det er veldig god intro. Det er en god intro på et spill. En av de bedre som jeg har vært borte i, liksom. Mm. Herlig måte å introdusere rollefiguren på. Også litt sånn... Jeg visste jo at man kunne styre flere forskjellige figurer, men jeg visste ikke at det ble gjort på den måten i starten. Nei. At man liksom hopper fra person til person og blir litt kjent med dem, og så er man videre til neste person. Og så. Mm. Jeg synes det var en veldig fin måte å introdusere deg til spillet på. Ja. Og så forskjellige rollefigurer også. Fordi det en ting jeg husker fra ditt klassikerinnslag, det er jo når du snakker om liksom dynamikken mellom det partiet er, da. Mm. De vennskapene som oppstår og det samspillet som oppstår mellom dem er på en måte noe av det viktigste i dette spillet. Det er det. Så jeg hadde det i bakhodet og begynte å se liksom hvor kult det blir, da, når alle disse forskjellige rollefigurene havner i samme party og skal liksom jobbe mot felles mål. Ja. Så det synes jeg var det hevet opplevelsen for meg, da. At jeg visste det kom til å bli en sånn ting. Mm. Ja, det er helt klart det som gjør at jeg er glad i det spillet her. Mm. Det er de åtte, da, etter hvert, figurene. Du har møtt fire av de. Ja. De siste kommer litt sånn halvveis ut i spillet. Det tar seg god tid med å utvikle de figurene her. Ja. Sånn, det er ikke sånn at man kan se for seg at Steiner kommer til å komme på laget ditt etter hvert. Siden de blir tvinget til å jobbe litt sammen der. Mm. Ja, hans jobb er jo å beskytte prinsessa. Ja, ja. Hvis han, hun er sammen med de folka her, så må jo han også være det, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja. Han stoler ikke på Zidane for 5 øre, ikke sant? Så, men det tar det seg god time, da. Mm. Det er langt ut i spillet før han faktisk begynner å akseptere han. Ja. Og Vivi er jo egentlig veldig sånn søt og uskyldig i den delen her. Han blir veldig sånn eksistensiell etter hvert. Okay. Får veldig sånn der, veldig mye mørke, dype tanker om liv og døden. Og blir veldig sånn... ja, veldig psykologisk, veldig mørkt, da. Jeg tenker litt sånn, han er litt sånn Snake. Han gjør det han har fått beskjed om. Ja, Steiner, jeg tenker på. Ja. Ja. Gjør det han har fått beskjed om, liksom, og kanskje har brukt masse tid på å ikke sette stille spørsmålstegn ved det. Mm. Men hvis det kommer noe da som rokker ved hans livsoppfatning, så kan det sette i gang ganske kule prosesser. Ja, sant. Ja, for det er jo Steiners konflikt, at han har vært lojal mot dronninga i alle år. Mm. Men dronningen har forandret seg. Og hvor langt går det før han faktisk begynner å tvile på sin egen ære, sånn sett, da. Ja. Det også er en kul historie, altså. Mm. Så har du også hun som du så vidt møtte, hun liksom rivalen hans, Beatrix, som heter. Som er en veldig, veldig, veldig kul figur. Mm. Mye mer alvorlig, mye mer badass enn det Steiner er. Hun blir også mer kjent med etter hvert. Ja, for var hun liksom sjefen for den kvinnelige vaktgarden? Ja, på en måte. Hun er litt over Steiner i systemet. Mm. Mens han da er litt den underdoggen som nettopp ikke helt får det til. Mm. Det var også litt sånn gøy når man utforsket litt slottet, da, som Steiner, og innom kjøkken og sånne ting. De kokkene så ikke helt bra ut. Nei. Er det noe, eller? Nei, de ser bare sånn ut. Ok, greit. Men husker du den ene kokken? Som har sånn veldig lang tunge, så ut som en klovn. Ja. Det er en av de neste partymemberne. Åh, ja, så kult. Det er kanskje den rareste. Ja. Det er liksom Final Fantasy 9 sin Jar Jar. Mm. Som noen liker, noen liker ikke. Det er litt slemt å si Jar Jar, det er ikke så ille. Men... Ja, for det er slemt. Ja, det er litt for slemt. Ja. Litt for slemt. Men litt divisive figur, da. Ok. Litt sånn comic relief figur. Skjønner. Nei, jeg vet ikke. Hvis det hadde vært for 10 år siden... Og hvis jeg hadde hatt litt bedre tid, så hadde jeg nok fortsatt. Ja. Det tror jeg. Mm. Det er, jeg er ikke fanget nok av det til å liksom tenke, åh, det har jeg lyst til å spille videre. Nei, men det var ikke hensikten min heller. Fordi nå blir det et veldig hardcore JRPG. Mm. Mye fights.
Ikke mye grinding, men nok grinding. Ja, så det var, bare starten jeg ville ønske. Ja, men det er, jeg er glad for å ha spilt. Ja. Mm. Det er litt vanskelig å forklare hvorfor en sjanger ikke appellerer så mye også. Ja, jeg tror jo da at det også handler litt om den kneika. Mm. At du må over den. Jeg tror hvis du finner et spill som er litt mer moderne, som klarer å fenge deg, mm, så blir det lettere å gå tilbake til ting som er eldre. Det kan tenkes. Det tror jeg. Ja, hva er planen din nå da, Karl? Planen nå? Ja. Det, jeg har et siste spill, okay, som jeg tenkte du kunne få lov å ikke bare begynne på. Mm. Det er veldig kort, så du, okay, kan spille det helt gjennom. Jeg må forklare litt hvorfor jeg begynner her. Mm. Det jeg tenkte du kunne spille, det er det som heter Kingdom Hearts 0,2 Birth by Sleep Final Chapter Prologue. Ok, ja. Det er en liten sånn, litt sånn som Ground Zeroes var for Metal Gear 5. Det er en liten... Var det det du streamet? Ja. Ja, nettopp. Og det er da det nyeste, egentlig, mm, Kingdom Hearts-spillet. En slags tech-demo til Kingdom Hearts 3. Ja. Og grunnen til at jeg begynner der, for du kommer ikke til å skjønne en dritt av historien. Mm. Det kommer bare til å være svala for deg. Men det er det mest moderne Kingdom Hearts har laget til nå. Mm. Jeg tror kanskje gameplay er noe for deg. Det er ikke turbasert, det her. Jo da, men jeg husker jo vi, når jeg satt og så på deg spillet da, mm, så var jeg jo sånn, ja, dette er jo sånne spill som jeg liker. Ja. Og som puzzles og action-adventure og direkte kontroll og, mm, sånne ting liksom. Finne ting og bruke de. Det er mye av det. Ja. Så... Det jeg tenkte da, var at siden dette er mye mer moderne, det første Kingdom Hearts starter veldig tregt. Mm. Så det er ikke noe vits å spille starten på det. Nei. Men hvis du liker dette her, så går du kanskje an en gang i fremtiden, ikke sant? Å gå tilbake og begynne på eneren. Selvfølgelig. Så dette er en sånn test for å se om Kingdom Hearts hadde vært noe. Nettopp, ja. Så derfor så begynner vi på Final Chapter Prologue. Greit, har du det, eller må jeg kjøpe det? Nei, jeg har det der borte, så ja, du kan få det med deg. Da låner jeg det etterpå. Mm. Det er veldig bra. Så det er planen. Mm. Det er, jeg tror ikke det blir noen flere JRPGs etter dette her. Okay. Hva med Undertale da? Ja, det kommer, men det blir noe annet igjen. Det er noe annet igjen, liksom. Det er litt senere. Ok, for du nevnte jo at dette er litt sånn for å teste om jeg er klar for Undertale. Ja, dette er The Road. For jeg føler meg litt sånn, når jeg sitter og ikke er sånn superbegeistret for disse spillene her, så, mm, tenker jeg, hva om du setter meg på Undertale, og jeg hater det liksom? Ja. Jeg vet ikke om jeg tåler vennskapet vårt, Karl. Vi tåler det, men... jeg tror du hadde blitt litt sånn oppriktig lei deg. Ja, det hadde blitt litt lei meg. Ja. Men vi har jo planer om å ikke bare være oss to. Mm. Så jeg tror det blir en litt mer sånn felles Undertale-ting da. Ok, greit. Ja, men da... Ja, det er nok lurt. Ja. Mm. Så jeg tror det blir bra, altså. Ja, det tror jeg også. Og så er det ikke... Det er for så vidt turbasert, men ikke på den måten. Nei. Så det er noe annet igjen. Mm. Så det er bare mer sånn... For moros skyld. For det er et spill jeg virkelig har lyst til å spille. Mm. Og så... Ja... En moderne klassiker, ifølge mange av de jeg kjenner. Ja, ja nei, jeg er veldig spent på det. Mm, ja. Men jeg tenkte, vi kjører Kingdom Hearts nå, og så skal du få lov å ta noe til meg. Ja. Så etter det så tar vi kanskje noe annet igjen, og så nærmer vi oss Undertale. Ja, høres bra ut. Bygge litt opp til Undertale. God plan. Mm. Yes. Ja. Så da ses vi til neste uke, når Rune har spilt Kingdom Hearts 0,2 Birth by Sleep Final Chapter Prologue. Jeg kommer aldri til å huske det navnet. Nei, ingen som gjør det. Nei.